Jeg tror jeg har gjort det jeg skal. Og det er alltid like gøy når han prøver å starte å streame igjen, når han ikke har streamet på en ganske god stund. Så jeg husker sånn helt hva han driver med. Men jeg håper jeg har gjort det jeg skal. Så får vi se. Press any key to continue. Skal vi se om vi klarer å få opp igjen den episoden som vi fortsatte på da. Kanskje. Jeg vet ikke helt. Og for det første må vi se om vi klarer å gå live. Det var... Det var det første tingen jeg skal finne ut. Skal vi se om vi har klart det. Burp, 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 burp. Hei! Det er et godt tegn. Når jeg har klart å åpne opp ting, så kanskje vi klarer det. For deg som kanskje var innom streamen min i går, så derpa jeg litt. Jeg driver og setter opp streamdekken, så ja, bear with me. Jeg har nå skrudd ned lyden veldig på. På desktopen min, sånn at jeg hadde veldig lite lyd. Der tror jeg har mer lyd. Jeg har fått en ting som gjør at jeg kan bare styre ting fra en liten ting ved siden av tingen. Nei, det var veldig lurt. Hei, Sikatte Game. Jeg skaffer meg en streamdeck. Hva er den egentlig til? Jo, den er sånn at jeg kan bare plutselig skifte til forskjellige scener, og jeg kan skru av og på webkameraet mitt sånn jeg vil, uten at jeg trenger å gjøre noe annet enn å bare trykke på en knapp. Jeg kan skifte mellom veldig mange forskjellige settings. Den kan gi veldig mye til, men det er sånne ting som jeg synes er veldig fint. Nå har jeg også oppdatert OBS, så hvis det er noe rart, så si fra da. Jeg vet ikke hva den egentlig er til enda, så det vil vi forstå. Men det jeg lurer på da, er om at den lyden der reagerer inn på det. Oi, blitt skikkelig fancy streamer. Ja. Jeg kan lage meg knapper som er akkurat sånn som jeg vil. I have no idea what I'm doing. Ah, hei Siri. Jeg skal prøve å resume. Nå tror jeg vi kommer inn i cutscene med den som vi hadde forrige gang. Så jeg kjente å skremme meg selv igjen. Oh, please, please, please don't. Ja. Oh. Ok. Det var så langt vi kom sist. Nå håper jeg at jeg ikke tullet til saven min, sånn at jeg får lov å fortsette derifra. Ok. Fjo. Jeg prøvde det sist gang, og da kom det feilmelding, ser du. Jeg prøvde bare å se om at det kom ødelegger noe saver min sist gang, så jeg har ikke gjort noe mer enn at jeg bare så at det kom cutscene igjen, så jeg skremte jo vett av meg en gang til. Vi skal fortsette med episode 2 av The Long Dark. Det er det vi skal gjøre i dag. Continue to episode 2. Og det som er dumt, at det er dritkaldt oppe på streamingrommet mitt, så... Ah, please. Cutscene. Han er fri i luftveien. Derp. Easy. Easy. You're okay now. The bear's gone. Who are you? Name's Mackenzie. I found you when the bear was... I remember now. Ouch. You get the bear. It ran away. I think I hit it. Or scared it off.
the way you shoot. Glad your memory's coming back. Hi, Ling Soden. So cold. I got a fire going. That should warm things up a bit. Pain. Pain. Need something for pain. Here, take these. They should help. Listen, you're gonna need more than some pills and bandages. You're hurt. Badly. That bite'll get infected. Maybe worse. You have any stronger meds? No. Høres ikke helt bra ut. Oh, damn. Map. Back of the door. Hei, Miltanten. Hey. Can you hear me, old man? Damn it. He's passed out. Oh, jeg tror han døde. Huh. Looks like an old hydroelectric dam not too far from here. Might be a good place to look for supplies. Hang in there, whatever your name is. Okay. Antonia da, du må slutte å ta med deg jobben hjem. Chapter 1, Risk of Infection, stod det egentlig der. Jeg tror jeg flyttet på webkameraet mitt, men ja. Har vi... Det var et eller annet under. Å nei, er dette sikkert... Dette er hans hjem, så jeg får slå igjennom meg i Searchlocker. Jo, det var jo ikke... Får jeg mindre trøst da? Nei. Sjokolade! Du har sjokolade? Det ser ut som det er hasset, altså. Stakkars gamle mann. Ok, men vi har fått en plass vi skal gå... Vi har et nytt kart. Hei, poderpotet! Hvis du har infeksjoner, så får du ta en handfull av antibiotika. Det er sånn det gjør i USA. Look at camp office. Hvor var den ville jeg skulle gå en sånn? Aha. Risk of infection. Carter Hydro Dam. Men hvor er det vi er? Camp office? Where are we? Huh. Tuller du med meg? Hele veien dit opp? Hvordan får du... Har du fått til å oppdatere Minecraft? Dette er ikke Minecraft. Tulla. Jeg vet ikke hva du mener med det, Kimikal. Har vi noen ting på oss? Vi er ganske bra rustet, sånn sett. Tok vi med oss et våpen, da? Fikk vi med oss våpen? That traverses my key to getting out of here. You better not die on me. Ok, så ikke la han dø. Men... Search bin. No items! Ah, voldsomt da, Bissevoffsen. Hvordan... Hvilken vei er jeg skal, da? Det var liksom det hele. Jeg tror jeg skal den veien her. Kanskje det er midt på dagen da. Ta bort den. Ok. Har vi noen ting vi kan se etter? Trapper's Homestead. Vi skal mellom de to steinene der. Og skal vi finne en... Det så ut som to steiner. Driver vi å snakke om hatt i fnatte her? Det, ja. Nei. Navigasjon.
tror jeg må bare prøve å gå den veien, og så se om at det går en vei. Får vi se om det fører frem. Hei, Eivind! Halloen! Mummitrollet er kos. Klart det. Driver jeg å gå feil vei nå? Jeg hadde liksom en følelse at jeg skulle den veien der reinsdyret sto her, da. Og jeg har mye vekt i... God damn, du skulle satt fra deg tauet. For du har for mye mat på deg. Nei, du har for mye vekt på deg. Og jeg er ikke tørst enda. Hvis vi trenger oss opp der, så kanskje vi får litt oversikt. Oh my god! Har dere hatt en fin uke, folkens, mens vi driver og klatrer opp en bakke som kanskje tek livet av oss. Som vi ikke kommer oss opp. Kommer oss faktisk godt opp. Slitsom uke, men ja. Ja. Det som er lurt er å komme seg opp i høyden for å få litt oversikt. For da ser han sånne ting som at det, ja, jeg tror jeg akkurat så utsiktstårnet der fremme. Så er det en camp office der nede. Her er ikke jeg rett da. Der er det et sånt et. Så skal der det ligge noe. Så vi prøver å komme oss dit. Så nå skal du en plass å følge, hente medisiner. Ja. Det er vel det jeg skal prøve på. Såg den meg? Jeg synes det bjeffet veldig! Mistet interessen av meg. Når tenker du at du kommer til å spille Two Point Hospital? Hei, liksom. Nei, hei, Øystein. Ja. Skal vi prøve ett spørsmål om gangen? Kanskje. Eller en setning om gangen, og ikke masse julve etter oss. Jeg har sett alle episoderne du legger ut. Så bra. Så koselig. Hvis du synes det er koselig, altså. Hvis ikke, så... Ok. Ok. Jeg har hatt en litt lang uke. Så ting tar litt tid. Oh my god! Hva var det for noe lyd? Det var en lyd som jeg ikke vet hva var for noe. Og den sto det ingenting om. Hva det var for dere? Hva var det som skjedde nå, da? Jeg hørte en lyd. Hei, Astana is cool. Hva slags spill spiller du? Jeg spiller The Long Dark. Det er et spill der jeg skal prøve å overleve. Det har vært en storm. En magnetisk storm, nei, hva det heter, elektromagnetisk storm, som har slått ut alt av elektrisitet. Der var den bana som vi hadde oppover. Bit scary scare. Vi fløy inn sammen med venninna av oss, som vi prøver å finne igjen, og så prøver vi å finne ut hva som er skjedd. Jeg er pissredd for ulva. Noe som man egentlig skal være. Så langt er det.
Jeg har satt opp nye alerts, så hvis det er ting som ikke funker, så ble... Ja, da får det bare være. Men Lynx Hovden spurte om når tenker du å spille Two Point Hospital. Jeg hadde tenkt å spille det i går, men så skjedde det at vi kom litt senere hjem enn det jeg hadde tenkt, så ja. Oh god, nå kommer jeg til å sitte og bare være anspent fordi at jeg tror at det er saker tjent å skremme meg snart da. Men da er det litt dumt hvis at ting ikke funket. Jo, men da er det kanskje ikke dumt at det ikke funket. Derailment. Det er et tog som er kjørt av veien. Tog kjører kanskje ikke på vei, Antonia. Tog kjører på tracks. Og vi kunne gå inn i den her. Uten at det gjorde noe som helst slags for, forskjell i det hele tatt. Men den går videre, hvis jeg nå husker riktig. Ja, der er Derailment. Helt der oppe. Skal vi gå opp i Lookout? Eller skal vi fortsette å gå fremover? Jeg tror kanskje vi har med oss litt mat og litt drikke. Vi har med oss litt mat og drikke, vi fortsetter vi. Oh, I know. Oh god. Derailment. Skulle jeg se noe mer der? Jeg vet ikke. Hva har vi lært i dag? Tog kjører på tracks! Alla togskinne. Aka togskinne. Tracks alla togskinne. Woho! Herregud. Derp. Herpaderp. Hei, Margrethe! Blir det spilling med saker i helga? Vi får se. Ikke i helga. I helga er jeg faktisk vekke. Det var ikke det jeg mente. Men jeg har kjøpt inn krissjokolade. Så. Dette hørtes ut som noen barnehagegreier. What? Det er ikke noen barnehage. Trøtt? Er jeg trøtt? Nei. Det er bra når du spør om jeg er trøtt, og det første jeg gjør er å sjekke om karakteren min er trøtt. Oh! Rose, hips, nips, hips, things. I real life. Ser jeg trøtt ut? Jeg er ikke så trøtt. Litt trøtt, kanskje? Oh, nam. Siden jeg driver derpa, var det jeg kan skjønne det altså. Ok, men det burde jeg sjekke da, noe som jeg ikke gjorde. Dammit, det var empty. Journal, find and enter the abandoned dam. Oh god, jeg sitter fast. Hva mer det at du surrer litt? Ja, men surrer jeg hele tiden. Jeg har hatt opplæring. Og for deg som har hatt nye skoledager, nye plasser, uansett hva det er for noe, så vet dere at det tek litt mer energi når det er masse nye folk. Det er masse nye rutiner, det er masse nye ting som skal læres. Og da blir han litt sånn derpy. Om jeg har hatt en fin uke, jeg har hatt en veldig fin uke. Det er masse nytt. Masse nytt å lære. Så det er jo veldig interessant. Driv fortsatt å prøve å finne ut hva jeg har lyst til å bli. Yes! Jeg digger å finne nøkler. Så, men det blir mer og mer fornuftig. Det her, nei. Det kan hende at jeg finner ut etter hvert hva jeg har lyst til å bli. Det er det som er store spørsmålet. Tror kanskje jeg kan legge igjen litt. Alt av medisiner trenger jeg jo. Disinfections trenger jeg. Pots and pans trenger jeg. Oh god.
Jeg har jo Emergency Stimulator. Øks trenger jeg. Men jeg trenger jo alt. Lært masse nytt, sånn som at et tog kjører på. Ja, men hva er det der for slags lyd? Hva med lege? Ja, nei, jeg mener ikke det. Oh god. Det er ikke det jeg mener. Jeg skal fortsette å være lege. Det er ikke noe stress. Jeg skal bare se hva som er skjedd nå. Hvorfor kommer det sånne lyder? Hva er det slags lyder som kommer? Skru på lyset, ser jo ingenting. Hva er det som skjer? Hvorfor skjer ikke ting sånn som jeg vil det skal gjøre? Jeg må bare fikse en ting for å se hva som skjer. Reasons live actions, nei. Men det laget lyd, og jeg vet ikke hvorfor. Oh my god, jeg blir gal. Håper ikke det kommer en bjørn igjen, sånn som sist gang. Møksi. Sorry, jeg skal fikse bare noe, sånn at jeg vet hva jeg driver med. Aha, det er host som ikke kommer opp på lista mi der. Men hvor kommer lyden fra da? Og hvorfor vises ikke... Bra. Det som er lyden, er at jeg får... Det som er lyden, at jeg fikk en host av Einar og en host av Zakarias, så tusen takk for det. Det eneste problemet er at det kommer til opp en lyd om hvorfor det gjør det. Altså, hva som skjer. Men hvor er det det er her, da? Oh, god. Det skal jo komme opp. Ja, det skal komme opp. Kanskje bare ikke vise host? Jo, men det skal den jo gjøre! Jeg får prøve igjen. Sorry, jeg skal snart fortsette å spille. Jeg må bare prøve å fikse ting. Astana. Astana. Ja, det blir det. Den blir lagt ut. Den kjente å bli lagt ut. Skru på lyset, jeg ser ingenting. Ja, men det er ikke strøm her. Det er ikke strøm. That'll come in handy. Men jeg har ikke mer vekt og... Der er jo en cooking pot, da. Når er du ferdig å strime? Jeg har jo akkurat begynt, jo! Akkurat for begynt å strime og smere, ja, når er du ferdig? Jeg vet faktisk ikke. Jeg tuller litt. This'll come in handy. Nei, jeg har ikke mer vekt. Jeg kan ikke bære meg vekt. Jeg tror jeg var dum nok til å ta med ropen. Hvis jeg skal gå samme veien tilbake igjen, så kan jeg jo legge frem et tauet her. Jeg droppet tauet her, jeg. Jeg tror ikke jeg skal klatre noe mer akkurat nå. Da er toget... Toget? Oi! Tauet er der! Ja. Ba... Men er det da cabins her ute? Ja, men det har jeg jo ikke lyst til. Der er jo ulv. Nei takk. Nei takk. Så det blir ikke aktuelt. Da går vi andre veien. Ok.
Ikke rart det blir tungt med tog i sekken. Ja, ikke sant? No. Er det camp office? Jeg tror det er det. Driver jeg å gå feil vei? Nei. Det så jo ut som camp office. Men der er Trapper's homestead, og så er jeg gått dit. Nei. Det må jo være den veien her. Korkar med. Ja. Fantastisk. Det ser jo ikke ut som det er rett vei. Ah ja. Jeg må uansett den veien her for å finne ut ting. Så, ja. Ut på togskinnene går vi. Tullete. Jeg liker ikke når den saver. Jeg er sikker på at det kommer noe skummelt. Og jeg glemte av at jeg kanskje kjente å møte en skadeskutt bjørn, jo. Jeg vil ha et kompass. Kunne jeg fått et kompass? Noe som heter kompass og låne meg. Det ser i hvert fall ut som det er noe der fremme. Jeg er sliten. Jeg tror jeg skal utforske der. Og enten så legger jeg meg der i den leiligheten der, eller det huset, eller campen, eller whatever det er for noe. Eller så finner jeg ut. Men dukker det noe opp på skjermen at det har vært host i sted? Det lurer jeg på. Eller var det bare lyd? Mm. Jeg har flere kompasser her. Der var det togvogne. Oi. Rail tunnel. Jeg tror vi har gått feil vei. Hvis vi nå ser. Goddammit, det er altså. Så kjenner jeg at det har kommet opp en rail tunnel her nede. Så vi har gått feil vei vi. Ja, ok. Da kan det være vi skal gå inn og se om det er noe her, og så ja. Så ikke noe om host i alle fall. I'd better stay focused. Oh, jeg fikk ikke lov å gå der, nei. Jeg kan jo prøve å gjøre sånn da. Den funket! Tor Ingvald følte for 5 dager siden. Fin måte å teste at det i hvert fall sånne ting funket. Da vet jeg at det følgere funket. Nå kommer det en ulv. Hvor kommer det en ulv? Åh, ikke si sånt. Åh, ja. Bø. Se, her kommer det en ku i tunnelen. Er den farlig eller ikke? Hva slags sang er det der? Er det en faktisk sang, Korkar? Personen min er litt sulten. Nei, sliten. Er det en faktisk sang? Oh my god. Det er en sang jeg ikke har hørt. Knutsen og Lygge. Jo, da har jeg sikkert hørt den. Nei, det tror jeg kanskje ikke. Knutsen og Ludvigsen. Jeg husker det, for kanskje kommer kongen. Der gikk vi i stad. Vi er gode på navigasjon, det var derfor jeg hadde lyst på kompass. Jeg aner ikke hvor vi er hen, men det går så fint. Tralalala. Camphytte. Begynner det å bli mørkt nå? Ja, det begynner å bli mørkt.
Må jo ha hørt den. Ja, kanskje. Kanskje jeg har hørt den. Kanskje ikke. I don't know. Ok, men vi kan prøve da. Å se. Skal vi prøve å gå ut og finne en av de hyttene? Eller skal vi droppe det? Jeg tippte meg allerede. Så enten skal vi gå og sove, sånn at vi får dag igjen. Men det er litt tidlig enda, da. Jeg vet ikke hvem jeg kan. Jeg har hørt noen av sangene, jo. Det har jeg. Dette er jo ikke skummelt i det hele tatt. Hvorfor fikk ikke den børsa til han fyren? Oh god. Veldig viktig. Jeg skal ta og se på det etterpå, Kork. Jeg skjønner at det kommer en bjørn rundt her. Hvilken tror dere hytte 3, da? Er det et hus? Midt ut på der? Det er jo ikke dette her jeg skal nå. Jeg er så nervøs. Jeg sitter rett gjennom risen. Ok. This. Ok, men jeg kan ikke gjøre dette her nå. Det var den veien jeg kom fra. Please, ikke dette gjennom isen. Jeg må tilbake og sove. Tror jeg. Fordi jeg driver jo og leter etter medisiner til han fyren, i stedet for så driver jeg jo opp i ting. Ta kniven. Ok, hva er det, en kniv? Ok. Hvorfor så ikke jeg noen kniv? Altså, hvorfor tenkte ikke jeg over å ta kniven? Hvorfor er det å gå der? Use this. Aha. Ok. Klarer jeg å komme til den fiskehytta der, da? Før det blir kaldt og ekkelt og grusomt. Nei, vil ikke ha det. Nope, trenger ikke. Nei, det er ikke alltid bra å ha. Summit, coke. Ice fishing hole. Vi må inn til land igjen, for vi ser ikke om jeg tror de spiste av ulva. Jeg har ikke så veldig lyst til å bli spist av ulva.
Ikke helt enda. Den er langt vekk. Ok, greit. Da kan jeg gå. Jeg hører ikke knurringer. Da kan jeg gå. Kom igjen. You can do it! Spis dem tilbake. Jamen. De drep meg! That's me. Det begynner å bli storm. Jeg synes det ble lysere i stedet for å bli mørkere. Er det bare jeg som synes det? Kanskje ikke. Nei. Du skal ikke gjøre det helt enda, ser du. Du skal tilbake til hytta først. Oh, min. Hei, Sake! Ok. Ok. Men kom lyden to ganger? What have we here? Hjertet mitt. Det er ikke bra. Ja. Jeg er ganske varm. Jeg er veldig sulten. Ok, workbench. Åh, jeg kan lage snare. Aha. Jeg heter Forge. Men jeg har en workbench jeg kan lage snarere. Åh, men da må jeg ha Cured Guts, og det la jeg igjen hos henne gamle dama. Ikk. Tenk, kan jeg reparere ting nå da? Åh, herregud. Den kanskje trenger litt actions repair. Ja, da fikk vi testa i hvert fall at alerts funket jo fortsatt da. Sånn skjer når du setter en sånn lyd til ting. Ja, det gjør det. Jeg vet, jeg er fullt klar over at jeg har brought this on my own. Jeg er fullt klar over det. Det er ikke det at jeg blir mindre skremt, fordi om at jeg vet at det er min egen feil. Så ja. Vi skal ha 7 timers søvn, skal vi. Tenk. Det var koselig å se det, Sake. Det er sikkert du sitter her egentlig, men ja. Holy crap! Det er jo midt på natta, jo. Sover jeg 7 timer nå. Det er jo ikke sikkert at jeg gjorde. Måtte jo se om jeg skulle fyre av en, eller ikke? Så nå er jeg ikke så sulten lenger. Så da kan jeg sove 3 timer til. Sleep. Er du klar for å rage litt etterpå? Ja! Yes! Yes! Hallo? Du tenkte å bli morgen i dag? Nei, jeg er ikke sulten. Mja! Chat, da vet dere hva dere kommer gjøre. Det er sak som overtales.
han drikker mye brus. Det er bra for diabetesen. Ok, kan vi pause time da? Kan vi sette på litt lys? Kanskje vi kan se om vi kan finne litt mer mat her. Oh, park notice! Space! Korkar overtaler saken. Supert! Due to unusually cold weather this year, we're shutting down Mystery Lake for Rancho Park a little earlier than usual. Make sure all campers are packed up and ready to bug out by rail truck. Ooh. Anyone left behind will have to get out on foot. Not a nice prospect. As per usual procedure, lock up all lake cabins and make sure all provisions are stored in bear-proof containers. Please take the flag down this year. We had to replace it after last winter. Come on, guys! The winds just tear it to shreds. After you finish closing down the camp, make sure to check in at Forestry Service lookout as requested. Apparently, those guys think someone's been using the lookout to store hunting gear and drying all animal skins. Man, I don't envy you that backwater posting. Great Bear has sure gone downhill since the quakes. Okay, so there are kanskje no hunting gear da oppe I den lookouten. Kanskje vi skulle ha gått litt opp en tur. Kanskje. Noen gjorde ikke jobben sin. Det var min tanke också kork. Oh, sweet. Shelf. Wood matches. Shelf. Scrap metal. But I'm hungry. Feed me. Food, I need. Hope I can still eat this. Nei, Kassel. Ja. Han trengte sikkert mat nå. Recycle can, I don't need that. Cooking pot. Hei, Bera! Spelet handler om... jeg føler dette her det jeg sier om igjen om igjen. Jeg lost. Dette her et survival-spill. Det var en elektromagnetisk storm som gjorde at all strømmen forsvant. Jeg var på vei sammen med venninne ut til hit for å finne et eller annet. Hun ville ikke helt forklare meg hva det var vi skulle. Men vi krasjet, og jeg havnet på den plassen her. Jeg må prøve å finne ting som gjør at jeg kan overleve. Jeg ble angrepet av en bjørn og fant hjelp. Eller jeg ble ikke angrepet av en bjørn. En jeg fant ble angrepet av en bjørn. Og... jeg klarte å skremme vekk bjørn. Men han er ganske dårlig, badly hurt. Altså han er I ganske dårlig form. Så jeg må prøve å finne medisiner for å klare å hjelpe han. Kort oppsummert. Forhåpentligvis litt mening I det. Jeg må tilbake igjen hit for å finne... Se på deg... cabinsene senere, så jeg tror kanskje jeg vør her inne, tror jeg. Nei, det var utgangen det. Ok. Jeg tror kanskje jeg lar det bli igjen. Skal jeg nå ta igjen taneflagget? Får jeg lov å taneflagget? Nei, det fikk ikke jeg lov til. Shit! Der lookouten. Så vi skal vel oppover her da. Prøv ikke å bli angrepet av ulv. Det som jeg vil veldig gjerne si at ulv angriper ikke mennesker I virkeligheten sånn som I det spillet her. De ganske redd mennesker. Så det ikke sånn de oppfører seg til vanlig. Men I det spillet her så gjør de det. Så ulva og bjørna farlige. I don't like them. Hallo. Hopp, hopp, hopp. Hold på en top tiers I Minecraft folk. Minecraft streamer.
Streama en del Minecraft, ja. Hybridulver. 200 IQ detektiv. I'm impressed. You want the cookie? Ok, skal vi gå opp til lookouten, eller skal vi gå dit først? Kommer vi oss opp til lookouten her? Det tror jeg kanskje ikke jeg gjør. Ja, det er som regel cookies jeg bruker å spørre om folk har lyst på. Helt riktig, korker. De er reddere oss enn det vi er fra deg. Eller vi er jo egentlig pissreddere, men det bruker som regel å være redd uten grunn av ganske mye rart. Der er ulve. I don't like it. I don't like it one bit. Ser Bjørns gjeng er å legge meg. Hva er du for noe da? Er du lokomotivet? Open door. Close door. Oh god! Det er en person! Could end up being useful. Ja, ja. I'm sorry, dude. Jeg trodde kanskje du var en kid, men du har kanskje ikke rifle på deg hvis du er en kid. I don't know. I have no idea, Bera. Det er ikke det jeg bruker det som i alle fall. Han er litt kald. Jeg føler ganske mye ting, men jeg har jo masse støff på meg. Det er litt dumt. Og der var du, ja. Flott det. Hva står det på det skiltet da? Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Nope, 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 nope. Jeg skal egentlig ikke gå. Og jeg tror egentlig ikke dette er kjent å gå. Hvor er den hen? Fuck. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg laget to lyder. Jeg skjønner ikke hvor ulven er. Ok.
Well, I'm screwed. Jesus, jeg har vondt i hjertet allerede. Dette er ikke gøy. Okay. What to do? How to fix? Jeg har jo ingen weapons. This is your home now. Ja. Det eneste jeg kan prøve på er å gå ut og angripe han. Men da har jeg litt lyst til å save først. 1, 2, 3, løp. Derp. Ja, men jeg kanskje løper den veien der. Hvor er flares? Vi må finne noen sted for å utgå denne kolde. Ok. En, to, tre, bare løp, ja! Ja. Det var betryggende. Jeg tror jeg kom frem til demninga i alle fall. Oi, så flink! takk. I'm cold. Holy crap, det var en harpus da, hva så er det? Skremte meg selv av det, jeg. Det er bra. Godt jobba. Good job. Bakla, va? That'll come in handy. Okay. Why? Pinnacle peaches! You did it! Jeg er så stolt. Jeg har så lyst på grape soda når jeg sitter og spiller dette her nå, her nå, her nå. Livets, nei, livets. Du har masse på research backpacks. Jeg la frem i senga mi. Så kjøp det inn da. Men jeg har jo ikke noe. Jeg har ikke senga mi. Jeg glemte å ta med senga mi. Tror jeg. Jo, det gjorde jeg. Cold is making my head feel. Derp. Oh no, derp. Åja, her var senga da. Så det var jo fint. Yeah, I know. Herp or derp. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å ha grape soda fordi den er knallilla. Granola bar. Granola bar! Dog food. Ah, okay. Lead trailer. Du må jo tilbake uansett. Ja, fordi jeg la frem meg... Hva la frem meg? Er det demninga? Jeg la frem meg tauet mitt. Train loading area, ja. Ok, så jeg er ikke der engang, nei. Nei, nei. No trespassing.
Den er jo sikkert inne her en plass. Hope nobody needs this anymore. Or not. Kanskje den faktisk er inne i en av disse her da? Sånn at jeg faktisk må sjekke ting. Eller er den ikke det, tror jeg. Der var ingenting som jeg trengte. Nei, da går vi videre. Og for å stoppe medisiner, mann, ja. Takk. Jeg hadde glemt det allerede. Nei, det hadde ikke jeg. Men ja. Ok, så no keys there. Oi, en keys there. Ja, vi får se senere. Kanskje jeg finner det etter hvert. Vi må gå videre. For vi har en mann å redde. Og tid er essensielt når du prøver å redde folk som... What the hell? Men det er dit jeg skal! Derp, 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 derp. Nei, jeg trenger en nøkkel, og jeg har ingen nøkkel. Hvor kan den være da? Hvis du var en nøkkel, hvor vil du være den? Det virker liksom litt som at jeg skal finne en nøkkel. Kanskje jeg skal leite litt rundt her. Nå har jeg leitet litt i den, så kanskje jeg skal gå og leite i den i stedet for. Det kan jo hende at den er en av de... cabinene da, som jeg ikke gikk inn i. Men jeg følte liksom at jeg ikke skulle gå dit først. Det var det som var. Den har jeg searcha. Potta kanskje jeg searcha. Da prøver vi å se om vi ser noe mer med litt lys. Tror jeg har den klippeting. Du har spilt alt allerede, du! Mye bedre når du er lys. Too much stuff to carry. Ja, ja, så spis litt da. Du liker sikkert at det meste på Twitch er lilla. Yep. I do. Det første, altså... Det du kan gi med Stream Deck er at du kan lage dine egne knapper. Og når jeg sendte alle knappene til Sake i går, så var det sånn... Men... Det er jo nesten ingenting som er lilla, jo! Så jeg må fikse meg egne knapper etter hvert, men jeg måtte prøve. Så... Ja, det er ikke lilla enda. Ok! Carter Dam. Carter Dam. Masse crates. Skal vi se om vi klarer å finne noe. Main entrance. Ok. De må være lilla og sparkly animert. Jeg er ikke så veldig god på animering. I need meds. That's not meds. Det er heller ikke meds.
freezing lizard. Koselig å se deg igjen. Har du hatt en bra uke? Hva er det som ikke gjør så mye? Nå følte jeg ikke med. Should come in handy. Cup of coffee. Take it. Mine now. Nope. Nothing. Nope. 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 Du får spørre rot. Å, herregud da. What the hell happened here anyway? Control room. That sounds promising. Looks like this thing isn't opening unless I can get the power working again. Maybe the trapper knows more about it. I'd better find those first aid supplies and get back to him. Cutscene skremmer. Ja, klart den gjør. Og ja, at du ikke kan animere så bra, at jeg ikke kan animere så bra. Ja, nei, men det... Open fridge. Det var det du mente. Herregud. Prøver du bare en bøy? Wonder if this is any good to eat. Det høres ut som noe som prøver å gi... Dette her virker som en stor plass. Jeg blir jo skremt bare av å gå her. Sett å møte noen her, og så blir jeg... Nei, du skal ikke skru av lampa di! Pry bar here. Control room. Nope. Det er sikkerhetskamera der, ja. Takk, Sake. Seriøst. Skulle tro jeg begynner... Tror jeg vi skulle begynne å bli vant til dette her. Men nei. Det blir ikke jeg. Bare sjekk om du har i livet. Takk skal du ha, Sake. I'm sure this will come as no surprise to you, but ever since seismic activity on the island has become such an issue, it's been almost impossible to run the Carter Dam profitable. Besides that reason, eco-activism, or let's call it what it is, terrorism, has introduced new risks that have brought the plant and worker safety into question. Therefore, I'm sad to report that after years of trying to modernize Carter Dam, and after the failed attempts of its original creator to... It's finally time for me to also admit defeats as he did those decades ago. I like it, I like it, I think that I can't just come... I can't just read. Jeg er sikker på at det er noen som prøver å ta meg. Jeg trenger bare meds. Ellers er det bare lyder i spillet. Jeg vet ikke. Cheering supports you, streamer! Do you have a heart attack? I could use this.
Det høres ut som seriøst noen driver og drar ting over gulvet. Jeg trenger jo kanskje ikke alt dette her, da. Den kan jeg vel kanskje ikke ha på meg? Nei. Kan jeg ha den? Nei. Actions harvest. Det spurte meg den veien da, at jeg var for veit at jeg har klart å gjort riktig, sånn at det er... Sånn at jeg veit at jeg klarte å sette opp ting riktig. Som at jeg ikke ble skremt noe av det spillet her fra før av, liksom. Hvor mye... Jeg driter mye på meg. Hva er det som veier så mye da? Bukse. Kan jeg da ta på meg der da? Hva er det for noe da? Condition. Ja, da kan du ha på deg der da. Det ble jo bedre. Actions. Repair. Åh. Skraperyra og finlandshette er en fin kombo. No fuel in lantern. Bananas, det skal ikke gå an. Hvor er lampa mi? Actions. Refuel. Nei! Slutt! Just what I need. Yes, yes, yes. Give it to me. I have a flare gun now. Aww. Oh. Jeg så at det var en til som hadde dødd der. Letter found in garbage can in the bathroom at Carter Hydro Dam. Det nå kom det to forskjellige lyder. Jeg må fikse ting jeg nå, tror jeg. Jeg tror kanskje jeg er oppe begge to. Åh, vent litt da. Hvor er det? Nei, det heter jeg. Oh god, jeg vet ikke hvorfor dette skjedde nå. Men jeg tror jeg hadde oppe to lyder nå. Men det, har du glemt å slå av Moxy? Ja, men jeg vet ikke hvor Moxy skal stå oppe hen. For den er ikke i den scenen som jeg har her nå. Hvorfor kunne jeg ikke bare ta hele... Ja, det spør jeg også om. Ja, jeg får ta og se på det senere. I found a letter. I'm so... Ja. Pissed off at you. You told me the furries talkers were legit and that we've been doing good work out here. All I've seen is a ragtag bunch of dummies who are disorganized and have no plan. It's way too cold out here this time of year, and the wildlife, I mean, you didn't tell me anything that there would be actual wolves out here. This is crazy. You can hear them outside at night howling. It's making me crazy. What are we doing here? People said Great Bear was hit hard by the quakes, but man, I had no idea it was stuck, so stuck in the Dark Ages. You owe me big time for bringing those supplies, and if the weather doesn't warm up soon, I'm out of here. And you will not be seeing me again anytime soon. Hey. Take alle. Åja,
Boksen er unødvendig. Oh. Could end up being useful. Boksen er unødvendig vekt. Ja, jeg er tung nok som det er akkurat. I need meds. Energy bar. Nei, jeg skal ikke plukke opp de skoene der. Jeg tror ikke de er bedre enn det jeg hadde. Det var en trist måte å dø på. Ja, det er du helt sant. De så ut som de var bedre. Kan... Der er det vi bruker de. Nei. Kanskje det blir bedre hvis jeg reparerer de? Det var en trist plass å dø på, ja. Absolutt. Er det noe bedre? Ja! Yeah. Where? Actions drop. Back. Neiso! Kort vei til dass, da. Indeed. Oh, man. Holy crap, this place is huge! Kaffe, kaffe. Nei, ikke extinguish. Oh, I can still eat this. Jeg tror jeg driver og mister flamma. Men hadde ikke jeg masse fuel da? Hadde ikke jeg masse... Nei, det var accelerants det. Æsj da. Jeg har ikke så mye lampeting, jeg. Det blir vanskelig. Det høres useriøst ut som noen som driver og flytter ting her. Og jeg har ikke lyst. Nei, ikke kaffe. Tror det står en lampe til ved inngangen. Ok. Hvor var inngangen? Der var den inngang! That'll come in handy. Joink. Mine now. Prøv å bare se litt først i mørket. Jeg beklager hvis det er litt veldig mørkt, men jeg trenger å konservere litt ting. Text. Crumpled note. I left it in the cave. Head back out from the dam. Follow the river. Look for a cave near the clearing where the hunt is blind. Ok, den vil jeg ha. Nå kunne det være at det sto noe. Her er det. Men jeg har jo ikke keyen til den. Tok jeg akkurat kaffe nå da? Det sa jeg ikke skulle gjøre. Håper ingen trenger dette mer. Kan jeg ha den på meg? Nei, det kan jeg jo ikke. Det er jo ikke vits å ha. Jeg har jo en bra jakke på meg. Hvis du var en nøkkel, hvor ville du vært? Hvis... Nei, det kan jeg ikke. Han sier det om alt! Altså, snakk om å være hoarder. Jeg vet nok, jeg hadde sikkert vært det selv. Den gikk ingen plasser. Emergency phone, please!
This will come in handy. No, it won't. Där bakgrundslydaren är creepy. Jenny, you don't say! Oh. Is it food or... Jag syns egentlig det er gitt. Så jeg ikke... Jeg skulle jo egentlig ha sett meg litt rundt, da. Jeg skal springe for. Jeg skal ikke springe. Det er en safe. Elevator maintenance. Okej. Take it. Hei, Sander! Velkommen, velkommen. Spilt mye. Jeg har møtt han som jeg prøvde å redde fra bjørn. Han er en ganske dårlig shape, så jeg driver og prøver å finne medisiner til han. Jeg klarte å springe fra en bjørn. This stuff will come in handy. Hvis jeg tar skjerm med deg i virkeligheten, så hadde du god erfaring med å snakke med deg selv. Takk, Korkar. I know. Da har jeg noen å snakke med. Bare lat som jeg snakker med Twitch. Dette her hjelper ikke. Ok, så 19 er første. Fem er andre. Cirka 19-5. Tippet han vablet med seg selv når han vandret rundt på sykehus om natta også. Ja, morsom min. That'll come in handy. Penger! Hva i pokker skal jeg med penger? Det var jo ikke nøkkelen til det skapet jeg trenger. Det var nøkken til det skapet jeg trenger. Fyr opp bål med. Ja, det er faktisk det det er verdt å bruke penger til her. Nei, slutt å extinguish. Kjøper deg en data. Jeg har jo en data! Bestikkulven. Could end up being useful. Tror ikke det er så lurt å bestikkulva med dette her. Ok. Jeg har en plan. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å sjekke resten av plassen. Jeg trenger å få medisiner tilbake til han Temper-mannen. This is what I'm looking for.
Titta bort på bits-knappen, ja, Mygge. Vet du hva? Det er... Det er allerede... Det er allerede saken gjort, skal jeg si deg. Han har vært så snill. Nei. Der døra, der går ikke opp. Ja, men da kan jeg sjekke ut resten. For nå har jeg sjekket hele den etasjen der. Her ser det. Kanskje. Kanskje ikke den helt borteste. Og det heisa det, ja. Heisa som ikke funket så veldig bra. Det var sånn det var, ja. Men hva er i kjelleren? Det var jo ingenting nede. Du tok medisinen? Ja. Jeg tok den med meg. Se her. Er det recent? Nei. Hvor er den her da? Opp. Å, herregud. hei, Jun-Miel. Jeg lurer på om jeg har noen andre varsel en eller annen plass som ikke kommer opp der det skal komme opp. Jeg tror jeg har tatt det med meg. Vent da. Å, herlighet. Der ja! Den tror jeg to plasser. Boop! Boop! Takk for følgen! Jeg må fikse Muxy på en eller annen måte som jeg får til Muxy og slutte å gjøre ting. Jeg har byttet mellom Muxy og Streamlabs. But where is the medkit? Der er det! Der er det! Det ligger der, ja. Ok. Du har en aktiv kilde en plass. Ja. Men den skal jo ikke boopers når den ikke er i scenen, skal den det da? Det var det jeg ikke ville. Okay. Ja, det kan være fordi at du har bare for mye vekt. Like at saken bare, not me, det var ikke min. Å, jeg er så glad i deg at Antonia er glad i deg og mye gøy. What a mean shut up, ok. Ok. Jeg tror vi skal gå og sove. Det var bra vi hadde sengen ute i den plassen i alle fall. Cheer, er du hyggelig bare fordi at du faktisk var slem med meg nå? Er det det? Kaster du bits på meg for å gjøre det bedre? Tusen takk altså. Jeg setter pris på det. Jeg vet det er min egen feil. Jeg vet dette der. Men det, ja. Like bra hele tiden. Jeg skal sjekke inn på Old Trapper nå. Men, skal vi da bare gå? Er det planen? Jeg tror ikke jeg klarer det. Jeg tror jeg faktisk må sove litt. For jeg må spise opp litt av maten, for hvis ikke så er det alt for tungt. Men jeg føler at jeg skal tilbake en dit, altså jeg kan jo legge igjen ting i en ting som heter overs. Jeg må inn og sove. Det begynner å bli mørkt. Put away. Jep. Jeg har
det var det. Bit ser ut som bitar med glass, så han kastar glass på dig. Ja. Jag har förlagt igen lite. Är det nog bättre? Hæ? Jeg skjønner ikke. Hvorfor er det så lite kilo nå? Er det fordi at jeg er sulten? Er det derfor? Jeg skjønner ikke hvorfor den ble mindre. Hvorfor det ble mer tungt. Jeg er våpen. Jeg er våpen. Watch out, Antonia, jeg er våpen. Ok. Hvorfor ble jeg... For i sted så hadde jeg jo 28 mulig. I sted var det liksom sånn at ja, men jeg kunne ha 28. I don't get it. Ok. Har vi det ganske bra ellers? Det har vi. Vi er ganske varm, og vi trenger egentlig bare sove. Du må sove, da blir det 30 igjen. Aha! Takk! Insane TTM! Velkommen hit! Skulle ønske jeg hadde noen bits å kaste på deg. Koselig er det at du ikke har lyst til å kaste bits på meg, altså. Det er ikke det, men... Der ja, nå skjønte jeg. Er du sulten nå da? Skal vi spise litt da? Og så kan du drikke litt vatten som vi har pulket for alle toalett i hele byen på Milton. Og så kan du få lov å sove litt til, for det er midt på natta. Så vi kan sove i 5 timer. Det er ikke så mye å gjøre når det er mørkt ute. Da er ulvene kjempeskumle. Ja, jeg har en aktiv source en plass, og jeg vet ikke hvor. Åh. Hvor har jeg gjort det igjen da? Jeg får ikke sjekke deg scenen nå. Hei! Thank you. Hvordan kan jeg mute, da? Jo, jeg kan skru av Muxy. Jeg kan jo bare skru av... Sorry, nå ble det litt sånn... How to do things. Men jeg kan faktisk bare deaktivere at det... Hvis jeg da mute alerts. Edit. Kan jeg da mute deg på en måte, Sake? Help. Help, I need somebody. Åh, men i helse ikke da! Derp, ja, derp. Det er veldig derp. Hvordan er det skru av cheer? Hvordan er det skru av sånne ting da? Alerts. Det er ikke så enkelt, Nathan. Oh. Mute audio. Nå har jeg kanskje fått det til. Eller ikke. En av to. Jeg får enten fikse det nå, eller så får jeg fikse det senere. Skal Sake fortsatt få 5 klemmer? Jeg er ikke helt sikker, jeg. Hei! Thank you, Sake. Det er en litt annen lyd, da.
än så länge till att det är fair till sånting. Kork också fick till. Ja, men nu ser du inte sänga mig. Var är sänga? Är det natt ändå? Jag tror jag ska försöka sova 2 timmar sleep. Jag klarte i alla fall att mute Möxi än så länge. Jag satt liksom och tänkte bara att ja, men hvis jag ska gå in i Möxi i ting där så kommer jag till att ödelägga för ting och ja. Jag fick till för det om. Nej, cancel, cancel, cancel. Spis, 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 spis. Du vet det sak att du får klemma uansett när att du ser mig. Uansett hur slem du är. Jag kan inte säga att du är slem heller, vet du. Du är slem för att du kastar bits på mig. Funkar så det? Fresh deer hide kan jag väl droppa här. Än så länge. Jag är nog grejt med bagage. Nu är jag grejt med bagage. Ui! Sefsake. Så nu må jag hela vägen då tillbaka. Är jag här? Jag må hela vägen tillbaka en hit. Kan jag egentligen börja gå skrått då när jag känner den hytten där, för då ska jag på höyre. Jag ska följa tracks nedover till jag känner hytten och så kan jag börja gå bort till höyre. Eller den vägen som jag tror jag vet hur jag ska. Wish me luck. Jag måste helt säkert tillbaka en dit för att fixa. Men jeg må over den brua der! Hvor er aimen da? Ja, reload, ja. For så ikke jeg det først, da. Ja, men det går fint. Da kan jeg reload igjen. Hop it away. Ja, gå din vei, din teite ulv. Jeg synes ikke ulv er teite, altså. Jeg er bare litt redd deg. Var det den ulven som drev og harasset meg her, kanskje? Hun er tøff i trynet, hun får en pang-pang. Ja, absolutt. Åh, det er så fint det. Det blir veldig tøff så fort jeg får lov å skyte. Så fort jeg har noe å forsvare med meg. Men det kan gå fort over også. Det er ikke sikkert det er bare den her. Åh. Var de veldig sliten eller noe sånt? Okej.
Der er utsiktshytta. Og nå går jeg motsatt vei nedover, så jeg skal til høyre. Ja, for jeg skal på samme plass, samme side. Ja, det blir det. Hvor er Aime? Ja, jeg er helt enig i matchen. Sa jeg takk for 50 bits matchen? Jeg klarer, du må si hvis jeg sier navnet ditt feil, eller om jeg skal si det på en annen måte. Tusen, tusen takk i alle fall. Og noen som ikke... Og så fikk jeg 30 bits for Links Hovno. Bra inch-saken. Da fikk jeg kastet meg glass på meg. Hvilken aim, Antonio, har ikke aim? Du spiller ikke Overwatch en gang, min gaff. Men! Ok, nå kommer jeg til Derailment, og det er der. Da er det fortsatt litt lenger ned. Du skal spille... Sake for ryggen. Takk for bitsene mine. Du skal få klemma i, for bits. Det er helt klart. Men dine bits er litt mer hjertehoppende. De skremmer litt mer. Du får ta hjem flere bits. Hvor langt har jeg kommet nå, da? Hva var det jeg sa? Hytta, og så skulle jeg til høyre. Begynner å ta til høyre med hytta. Det var det jeg sa, i alle fall. Astana blir kald av bare å se på. Jeg også. Det er dritkaldt her. Og så er jeg skremt fra før av, sånn at det... Blodsirkulasjonen min er tatt vekk fra hendene. Og føtet. Går bra med navnet. Fjo. Jeg er veldig god på å butchere navn. Det er hytta. Korkar en varm pus på fanget. Jeg tipper det er Luna. For det bruker som regel å være Luna når jeg spør. Det blir den veien her, sant? Hvor er huset? Der er et hus! Der er et hus! Er det huset i bunnen der da, kanskje? For det var et hus i botten. Ja, det var det huset. Da skal jeg egentlig høyere opp. For det var en ulv. Det ser like kaldt ut som været fra Nord-Norge hvor jeg kom fra. Det kan godt være det at det ser like kaldt ut langs ovnen. Dette er Nord-Kanada som saker seg. Eller han sa i Kanada, da. Nope. Jeg vil ikke bruke flare bare på flare. Opp, opp. Nå har jeg gått meg bort. Den er reloadet! Jeg prøvde 3 ganger nå å reloade den. Den springer etter meg. Jeg vil ikke at den skal springe etter meg.
att den ska springa efter mig. Så skyt den. Nej, men jag har lyst att spara på fyrverkeriet mitt, skulle jag säga. Trodde jeg kanskje at jeg var høyt nok, eller langt nok, til at den kanskje sluttet å springe etter meg snart, men... Nå springer den bare vill. Jeg kommer til å springe på en bjørn. Hva han sa. Tror det fungerer dårlig som fyrverker i flares. Whatever. Jeg vet ikke hvor jeg er nå. Hvor er jeg? Hvor er hytta til Tupper? I'm lost in woods. Viktig å ha nok fyrverket til nyttårsaften. Ikke sant? Men jeg kom jo ned. Nei, men for pokker da! Hvor er det? Der er jeg hytte. Men jeg vet ikke hvor den ble av. Jeg traff ulven! Den sprang sin vei. Men nå har jeg gått med så vill jeg nå. At jeg vet ikke hvor jeg er. Jeg er sikkert ikke i nærheten. Jeg er håpløs på kart. Spilt litt mye Zelda i siste korker. Kan bare bruke paraglider når du skal ned fra sånne hauger. Ok, der er hytta i alle fall. Det var den hytta. Og da kom jeg inn den veien her. Ok, nå har jeg fått et nytt area. Hvor er det? Det er Deadfall area. Ok. Så da tror jeg faktisk at jeg kom derifra, så jeg skal opp den veien her. Jeg. Ok. Hvor skulle Antonia få den paragliden fra? Ender Dragon? Fulgte du med i orientering på skolen? Nei, tydeligvis ikke. Jeg tror jeg kom ned ved siden av disse steinene der, så da kom jeg sikkert der oppe fra. Pinner og litt klesplagg. Ja. Tror jeg må opp her, altså. Savnet GPS. Kan jeg, det var veldig i nærheten i sted, altså, når jeg drev og sprang fra den ulven. Skeptisk. Her kommer ikke meg opp. Så da må jeg gå rundt.
skulle lagt ned brødsmula. Finn sola, så finner du retninga. Men jeg har ikke omtrent sett hvor jeg vil hen, sånn sirkus. Det er bare at jeg sliter litt med å finne faktisk sirkus. Jeg mener at jeg kom ganske høyt oppafra. Det er min plan uansett når det er liksom noe som ikke går helt som jeg vil. Gå opp. Da får du oversikt. Se på mappet. Ja, jeg har jo gjort det. Jeg var der, og så gikk jeg dit opp. Tror jeg. Tror jeg. Jeg har gått med vilen. Hva er det her for noe, da? Det er kanskje bak. Følg stien. Hvilken sti? Det er ingen sti! Er det en sti? Det er ingen sti. Frozen Creek, ok. Jeg er på helt feil plass. I've done a boo-boo. Det er en elv. Ja, og det er der. Jeg skulle vært der. Jeg er på helt feil plass. Ok, så det er Frozen Creek. Og den går hele veien dit. Har du spilt No Man's Sky? Nei, det tror jeg ikke. Funker som en sti. Ok, men hvis den... Vent da. Hvis den går hele veien dit, men jeg må jo... Den er der, den der, den der. Jeg tror det ikke er meg, mener jeg. Er det Beef og Ito spiller nå? Ah, sake. Ja, men da vet jeg. Jeg må jo tilbake til han mannen. Jeg er så dårlig på kart. Hvem leder deg i stolpejakten? Der har jeg GPS! Har det vært lettere med skikkelig kart? Den så kolla og fjell og gjære og slikt? Ja. Enig. Desto mer tid du bruker, desto dårligere blir han. Don't say that.
Kommer du noen gang til å spille Fortnite? Det vet jeg ikke. Jeg har spilt Fortnite, jeg. Jeg hadde liksom følelsen av at huset hans var oppe en fjelltopp, jeg. Det er ikke helt feil, da. Nå er jeg så lost som det går an å bli. Det er i hvert fall en vei, da. Trodde jeg. Der er det huset. Du kommer nok frem en gang. Takk, Ork. Som en ispinne. Takk, Saki. Ok, for dette her var jo da en eller annen plass. Sa den. Hva kalte den det her? Det var et eller annet jeg kalte dette her. Det var Deadfall Area. Ok. Da har vi sett Antonia gå i sirkel. Ja, men det har dere sett mange ganger. Og nå kom jeg der, og jeg skulle dit. Men det aner jeg jo ikke hvilken vei det er. Det er dumt å ha masse sånne ulver som følger etter deg. Derp. Der er jernbana. Så det er den veien. Ditover er jernbana. Jeg så jernbanelinjetingen der nede. Ok. Så da skal vi den veien da. For jernbana er der nede. Og jeg skal motsatt vei som jernbana. Tenker jeg riktig da? Nå skal jeg opp her. Og det er deg der. Deadfall area. Det er en stor stein der og en der. Nei, var det kaffe? Skyld på stein. Skyld på ulvene at du ikke har stedsans. Ja, jeg må ha noe å skylde på. Prøv, you can do it. Jep. Takk, Ork. Gå helt ned til jernbana. Jeg prøver dette her først. Hvis ikke, så prøver jeg din måte Insane Team. Ok, der fikk jeg ikke lov å gå mer opp. Får ikke lov å gå mer oppover. Vinter er en fin tid på året. Så lenge det ikke er så... Så lenge det er snø og ikke slafs, der er jeg enig med saken. Jeg er sikker på hvilken vei jeg er på vei nå, jeg. Det der oppe så ut som et diger skremmende ting. Oslo-vinter er... Det kjipeste som finnes. Der kan jeg faktisk være enig med det saken. Jeg lurer på om jeg synes dette her var kjent. Not sure why I feel so tired. Fordi du bærer masse, sa noen skremme. Nei, jeg sa det saken. I år var det en veldig fin vinter her. Massevis av snø. Så bra, Kork. Så har noen Antonia tenkt å dø her? Probably. Oh!
Takk, Sake. Det var veldig snilt. Du feirer at jeg kom fram og greier. Åh, det var, ja. Uff. Herlighet. Jeg hadde faktisk ikke trodd dette her. Må ha flere lyder. Old guy. Hey. Hey, you still with me? Shit. I'm too late. Han var dårlig på første undersøkelse, han. Hey, you're still alive. What's your name? Call me Jeremiah. I went to the dam. Found some supplies that should help. Oh, thanks. Because my insides hurt like hell. What did you find? General meds. Painkillers, antibiotics. And what looks to be some old vials of morphine. Morphine, bra. Morphine. Easy. Hopefully your pain won't get that bad. You alone out here? What's it to you? What the hell are you doing out here anyway? Hey, don't get excited. I'm just looking for someone. The only thing you should be looking for is a way to kill that bear. Bear? Yeah. He'll be back soon enough. And when he is, I'll be ready. Han høres ikke ut som han klar til å ta en bjørn med en gang. You can barely sit up. Akkurat. That bear is a man-killer. If we don't finish him off, no telling what savage fury he'll unleash. We? I'm just on my way through the area. That bear's got nothing to do with me. Sadly. Listen, stranger. You aren't going anywhere. Like it or not, you and me have a problem in common. Neither of us is going to survive. Unless we kill that damn bear. Ok, men jeg har akkurat gått meg vill i hele skogen, og bjørn angrep ikke meg. Hallo? Være lege med Antonia. Første tingen du skal gjøre når du finner en person som for eksempel er veldig skadet, er å sjekke, har han frie luftveier? Det vil si, får han luft inn og ut av lungene sine? Det er det viktigste. Og derfor kalles det A, Airways. Neste er om at du skal se på pustebevegelser, men dere som ikke legfolk kan se om at det er det frie luftveier. Er han usikker? Først må jeg gjøre å ta en selfie. Nei, Sake. Er han usikker? Ring 113. Da får du hjelp. Det er det viktigste. De er veldig gode på å dirigere, men det viktigste er at du på en måte vil hjelpe til og prøve å gjøre et eller annet. Og så hjelpe AMK, altså akutt medisinsk sentral, eller kommunikasjonssenter. Sentral, jeg er litt usikker på akkurat hva det betyr. Derp. Men ja, det hjelper jeg. Hei, Simerix. Beklager. Det forsvant litt i min lykke over å komme fram til hyttas at du hadde kommet hit. Men det var koselig å se deg. Bear? What's the story with this bear? Story's real simple. That bear and me, we have unfinished business. Unfinished business? Yeah. You could call it a trade in kind. Every time we meet, we each leave with a little of the other's blood. Sounds like a losing proposition.
I'm sure it will be for one of us. Pain? How's your pain? Everything hurts like hell, but I'll live. Really? Akuttmedisinsk kommunikasjonssentral. Da var ikke det så langt ofte. Takk, Sake. But I'll be okay. You seem pretty excited when I mention morphine. Morphine? Nah, that stuff's dangerous, especially the old stuff, addictive, makes you feel like you're floating in a dream. Yep, right. Area? Can you tell me more about the area around us? The whole area takes its name from a mystery lake nearby, not much here. Some old cabins here and there. Railway passes through campground around the lake, closed for the season, mostly dead most of the year. You're alone out here? Pretty much. Whole island's mostly abandoned by now. Few scattered groups left, no real industry. Rare supply boat from the mainland. That's really the only lifeline for the few folks that still lives on Great Bear. Sounds like a pretty quiet place. Just the way we like it. We? You're from the mainland, you wouldn't understand. Absolutt ikke film i nærheten av noe som helst slags pågående medisinsk krise, eller noen krise i det hele tatt. Folk er veldig for opptatt med den tingen at de skal ta bilder av alt, og ta selfies og ta videoer. Don't do it. You're alone out here? Yeah, I keep to myself. Hunt a bit, fish in the summer, keep my trap lines full. Once every couple of months, I head down to Rupert's Landing to trade for what I need. You have some way to call out of here, like a radio? No. Who do I need to talk to? Don't like people that much? I don't. The dam. Seems odd to have a dam in such a pristine piece of wilderness. Yeah, this place has always been ruined by greed. The dam looks like it's been abandoned for a while. Yeah, the big quake years ago shut down that nonsense down. Quake. Shit, don't you know anything, mainlander? Hvorfor alle veldig opptatt på at jeg mainlander? Guess I must have forgot. Railroads, coal, logging, mining, hydro. Whole island's basically a perfect wilderness that's been slowly destroyed by industry over the past 100 years or so. Well, that's kind of progress, right? People need jobs, need to feed their families. But it doesn't matter. Quake put an end to all that. And things are changing. What things? Haven't you noticed? Since the light's in the sky, the world's quiet now. Yeah, they're well there. Finished. You see those lights in the sky a few nights ago? Ooh. Yeah. I saw them. We see the northern lights this far up, but I've never seen anything quite like that. I'm a bush pilot. Those lights took my plane down. Nearly died in the crash. Now I need to find my... I had a passenger with me. Dead? I sure hope not. We were on our way to Perseverance Mills. You know it? Shit, nothing town. A few hours north. Sounds about right. Yeah, I know it. You're the first person I've seen in months. I haven't seen your friend. The phone lines are down. Nothing electrical seems to be working. You think it has something to do with the flash of light? Could be. Wildlife's been acting weird too. Wolves, mostly. Hanging around more than usual. Like they're waiting. Waiting? For what? I don't know. But I have a bad feeling about it. Me too. Look, maybe we can help each other. I don't know. I need to get out there and look for my friend. Well, I have an idea that might help you find who you're looking for. But with that bear out there, and me laid up in here, well... You're as good as dead.
Thanks for the vote of confidence. What do you have in mind? Well, with that bear on the prowl, you'll never survive long enough to find your friend. And I can't do shit from in here. But I can guide you. You do what I say, and I'll keep you alive. And what's in it for you? We'll talk about that. But first, you need some protection. Mm-hmm. Hand me my rifle. Ah, shit. What I was afraid of. That shot you took hurt the rifle more than the bear. My rifle's done. Shit. Sorry. You have a backup? No. No backup. But I know where you might be able to fix it. I tror jeg vet hvor. Where? Old railway yard. About a day's travel south. Along the tracks. There's a machine shop there. Oh, okay. I used to trade for time on the tools to keep my gear in order. Bush pilot like you should be able to handle them. I'll see what I can do. Listen. Stay along the tracks. Keep your eyes open for the old bear. If you see him, hide. And pray he doesn't pick up your scent. Don't get cocky. Or we'll both end up dead. Got it. Good luck, pilot. Maybe we'll make a survivor out of you yet. Hei, hei, jo. Nei, jeg skal ikke skyte Jeremiah. Oh, pork and beans. Han hadde faktisk litt ting, han. Hei, Astana. Den mannen ser gammel ut. Kanskje derfor han syk. Nei, som Link's holden seg, så ble han angrepet av en bjørn. Oh, det sto. Chapter 2. Et eller annet. Find rifle. Vi klarte å gjøre ferdig. Episode 1 av vi klarte å gjøre ferdig chapter 1 av episode 2. Hoho! Vi skal, hvis saken fortsetter lyst til å spille Ragecraft med meg, så skal jeg bare gjøre ferdig litt. Jeg må hente meg litt å drikke, for det har jeg ikke klart å gjort i dag. Jeg skal gi meg med Long Dark akkurat her. Så må jeg huske å sove før jeg starter neste ting. Men hvis saker fortsatt har lyst, så skal vi prøve å få til litt Ragecraft. Men jeg må ha en cirka en, kanskje en 10-minutts pause, 10-15, kanskje, cirka. Så skal jeg bare hente meg litt drikke og finne litt nødsjokolade og bare ordne litt, så skal vi ta litt Rage. Jeg må bare overtale saker først. Men takk for at dere ble med på The Long Dark. Vi har kommet oss litt lengre, så jeg er super fornøyd. Boop, boop. Save. Jeg er imponert over at jeg kom med hit igjen. Da ses vi snart igjen. Kan jeg nå trykke på det, tror jeg? Sjokolade er viktig. Altid.